jeg lever en sånn, jeg vet ikke om du kjenner til det her, men jeg lever på et punkt i livet mitt hvor at jeg trenger ikke briller. Nei. Men det hadde vært deilig å leste litt. Du vil ha? Jeg har briller. Ja. Men jeg trenger de liksom ikke. Nei. Men noen ganger så er det deilig å lese uten å få vondt i huet liksom, og uten å måtte sitte sånn her og lese. Ja. Selv om jeg ikke trenger briller, så bruker jeg brillene mine. Er vi klare, Roy? Jeg er ikke klare. Er du det? Halvpodden. Takk for at dere fortsetter å se på. Og takk for i fjor. Jeg vet det var mange av dere som ble imponert over julespesialen vår. Det er takket være Roy som har drivet med kleppegreiene. Først vil jeg si takk til Rimfrost, Black Diamond og Laterhater, Norges tre beste streetwear. Hvis du er en liten festival, et band, en kunstner som trenger merch, for at det, faen, det er der kronene ligger. Det er ikke noe spenn på Spotify lenger. Ta kontakt med Laterhater, laterhater.no tipper jeg, det burde jeg jo vite siden det er mitt firma. Vi ordner alt. Og så for dere som ikke har fått det med dere enda, det fortsatt ledige billetter til liveshowet. Det 3. februar på Dunk. Det ligger i nabobygget til Rockefeller. Gjestene Mira Craig. Alle vet hvem Mira Craig er. Jeg trenger ikke å begynne å introdusere Mira Craig engang. Og Jonas Dømme, kanskje Norges morsomste mann. Hvertfall Norges morsomste mann som har vært på barne-TV. Nå kan jeg tråkke på noen tær når jeg sier det, men billettene ligger ute på den linken som Roy putter inn her, for Roy elsker når jeg sier at han skal putte inn linker. Hvis ikke Roy har lagt inn noen link, så linken isopod.no. La meg snurre videre til dagens gjest. Han forfatter, prosjektleder og tidligere politimann. Jeg tar alt det på nytt da. Dagens gjest forfatter, prosjektleder og tidligere politimann, men også podcast-host. Han var blant annet politispaner i Oslo politidistrikt og jobbet opp mot ransmiljø. Og det her synes jeg veldig spennende greier. Velkommen, Jonny Brenna. Takk for det. Hvordan livet? Jo, det rusler og går. Det har vært litt stille, tenker jeg, sånn periode, men det begynner å gå så litt til igjen. Jeg tror pandemien har hatt noen innvirkninger på litt av hvert. På det kriminelle, tenkte du på? Nei, det er ikke på det kriminelle, men mer sånn type, ja, det skjer ting i samfunnet. Folk begynner å våkne litt opp. På sånn podcast som du snakker om, folk å høre mer, komme på show. Det begynner å endre seg litt, da. Ja, ja. Og jeg håper at nå er vi liksom ferdige med det greia der. Jeg krysser fingrene, og jeg er litt forsiktig med å snakke for mye om pandemi på det greiene her, for at vi som har spilt inn ting i bulk gjennom pandemien, hvis vi snakker om restriksjoner i en episode når den kommer ut en måned etterpå, så er det så gamle nyheter at folk er jo drittlei å høre om det. Men ja, vi får håpe at det holder som det, som det har vært i det siste. Uff. Men ja, du gjør jo litt podcast-greier. Ja, vi starter nå. Ja. Sånn at det er jo, erfaringen min er jo å sitte i podcaster som det her. Ja. Og gjennom mange år egentlig. Sånn, både ja, Oslo og andre steder og så får du en erfaring om at, ja, ja, nå har jeg fortalt den historien der, og så tenker jeg at jeg sitter med det samme nettverket, jeg sitter med enda flere nettverk, jeg sitter med flere folk som jeg kjenner fra når jeg jobber i politiet, som har en historie. Så da var det med en kompis av meg som tenkte, ja, vi starter podcast. Og så nå, før jeg kom hit nå, så hadde jeg med en som kjørte meg hit, og som da blir min første gjest, og det var en fyr som jeg da jobbet imot på sentralstasjonen. Han var en av de som vanket på Oslo S i sin tid da, når jeg var der som politikonstabel i 1989, for å si det sånn. Ja, ja, ja. Det er ganske mange år siden. Ja. Så og fortelle om livet og utviklingen, og hvordan han har greid seg da, og klart, og hvordan ting var på det, den tiden der, og det er ganske annerledes enn som det er i dag. Så ser jo det at det er et ganske stort marked, for at vi kom jo med politi og røver, og dødsranene kom jo i 2009, og så er det på en måte aldri gitt seg, og så ser vi at det skyter i vei nå. Ja. Nå er liksom podcast-tida, tror jeg, noe av det heteste, egentlig. Mm. Så får du til podcasten, så
så kan du faktisk tjene litt penger på det også, hvis, ja, ja. Hvis det ønskelig. Så hvertfall da kommer, brenna-podcasten kommer. Ja, ja, ja. Men når det er liksom, når det kommer til den historiefortellingsdelen, da, og det er jo tydelig at det er jo en del av din personlighet, det å liksom dele videre med dine erfaringer. Du må sitte med en jævla katalog. Du må jo liksom ha historie. Altså, jeg trodde jeg hadde historier. Jeg har jo ingenting i forhold til det som du må sitte med. Pluss du har nettverket hvor du kan hente inn historier fra alle de her menneskene. Ja, altså, det er sånn at jeg må hente inn nettverk. Og så, ja. Så merker jeg at når jeg møter gamle, for eksempel kolleger, da, eller gamle kompiser og fra gammelt, da, så har jeg jo glemt så mye. Ja. Glemt mange historier som er bare, oi, ja, den, ja, ja, den, ja. Du må på en måte få en påminnelse på det. Men ja, altså, det er jo 20 år i politiet. Har noen historier derfra. Men jeg har jo også jobbet i TV 2, i mediebransjen. Jobbet med uteliv i mange år, i Oslo kommune. Og de siste tre årene nå jobbet jeg med elektroavfallsproblematikk, hvor det er folk driver å stjale elektroavfall, så de driver å spane østeuropere. Folk stjæler elektroavfall? Elektroavfall som står bak en power eller en elkjøpbutikk, det som er der, det blir stjært. Men hva kan man gjøre med det? Bare fikse det og selge det, liksom? Ting går ut av landet. Og det er Romania, Polen, Litauen, og så er det til Ghana og Nicaragua, til Nigeria. Ja. Og det er jo der, det er jo på en måte, det skal ha litt kontroll på det, men det er det jo vært dårlig på. Og derfor så ville det, en bransje hente meg inn da, for å jobbe ut et prosjekt, og det gjorde jeg i tre år. Ja, ja. Så i tre år så jeg sitter i en leiebil og spana på folk, egentlig. Ja, ja. Ja. Det var det siste jeg trodde du skulle fortelle om. Men ja, hvordan havna du i den politi- og røver-boka? Det var i forbindelse med at jeg, i 2006, det, så var jeg var ganske fedd opp, lei politiet på mange måter. Jeg jobbet på orkrim, eller på spesielle operasjoner, og i forbindelse med at jeg måtte blåse en informant, da, i en stor sak, Munch-saken. Ja. Så var jeg såpass mett og lei at jeg tenkte at nå skal jeg ta en pause. Så gikk jeg til han som var inspektør, og så ba om å få en liten permisjon. Og så sa han, ja, det kan du få ett års permisjon da. Det er sånn helt vanlig, du får ett års permisjon uten lønn, ikke sant? Mm. Og da var jeg litt i lupen, og da ringte TV 2. Lurt på om jeg ville jobbe frem til neste, ja, tre kvart år i forbindelse med NOKAS-rettssaken. Som jeg selvfølgelig kunne ganske mye om. Så da sa jeg ja til det, og så ble den permisjonen ganske mye lenger, det ble nesten fire år. Så da ble jeg jobbet i TV 2 egentlig som krimjournalist da. Men jeg sa opp sommeren 2006, for jeg skjønte at du kan ikke være krimjournalist i TV 2, og så skal du liksom tilbake inn i politiet noen 60 måneder etterpå, det går ikke, så jeg måtte ta et valg. Og da var det over og ut. Og da var det TV 2, helt til de begynte med sluttpakker og nedskjæringer, da. Ja, da var det slutt. Ja, da. Ja. Hvordan synes du det var å være med på skapelsen av den politi- og røverboka? Ja, det var ganske morsom, den. Vi fikk jo en veldig bra journalist, ja. Kjetil Østli, som var en coming man i Aftenposten. Og så utgangspunktet var jo at jeg skulle liksom skrive, han skulle skrive boken om meg, da. Som en sånn ghostwriter, så sa jeg til han at man kan ikke heller lage den litt mer med dybde. Så hentet jeg inn han som var informanten da, men måtte blåse i retten i Munch-saken, og så ble han med på den boka. Da fikk du dimensjoner, politimann som var meg, og så han Petter da, som var kjeltringen og som var blåst som informant, våre liv og mekanismer og opplevelser. Og så var det på en måte Kjetil Østli som satt som en sånn treperson og skrev seg selv inn i boka, for at han var liksom, han ble med inn i noen prosjekter her, vi skulle liksom få han til å bli ordentlig mann, og det var sånne ting i boka, det slo veldig godt an da. Mm. Så, jeg får jo royalty fra disse bøkene fortsatt, jeg har jo 8 bøker vel, som jeg får royalty av, og jeg får fortsatt royalty fra Politi og Røver, ja, så den selger fortsatt. Ja, det tror jeg på, ass. Så, til tross for at den kom ut i 2009 da. Ja. Følte du, hva følte du lærte av å være med på den boka? Nei, altså, det var bare gøy, egentlig. Det var... Føler du at du og han Petter er ganske like? Ja, vi var ganske mye mer like vi enn det han Kjetil var, si det sånn. Ja, ja. Vi hadde nok noen felles rammer, felles, hva kan du si for noe, bakgrunner eller personlighetstyper som på en måte er annerledes enn det han
trepersonen Kjetil var, som var en mer akademisk karakter da. Så vi på en måte litt mer praktisk anlagt i forhold til liv og lære, og ja, litt mer kanskje risikotagende, litt samme personlighetstype. Vi gjorde jo narre han da, Kjetil. Ja, som da ble et sånt prosjekt i boka, som han skrev inn da, som prosjektmann, for vi så jo på han som en... Ja, stemmer det! Vi så jo på han som en litt sånn, ja, nerdete raring. Ja, ja, ja. Litt, jeg hadde tenkt til å lese det med, på nytt. For jeg, med briller og sånne ting, og var litt sånn... Ja, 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 for det jo, sånn karaktermessig da, så føler jeg at det, kanskje du og han Petter liksom... veldig like, i hvert fall for meg som ser det fra utsida da, ja. Så følte jeg at dere var sånn veldig like, og som du sier da, så er det en tre person her som ikke passer så godt inn i miksen. Ja. Og han gjorde vinnere da. Ja, ja. Og det, da var det så kul at han skrev det inn i boka da. Ja, det er gøy. Og da fikk du en sånn tredimensjon da, og da var det sånn mannsrolle og mannstype. Ja, ja. Så det var liksom politi og røver og mannstype, så liksom tre dimensjoner da. Det slo veldig godt an faktisk. Føler du at det var litt sånn starten på den true crime-waven som har kommet til Norge? Der startet det. Ja. Jeg tenker at vi startet den i 2009 med politi og røver, og så kom dødsranet. Hva var du involvert i dødsranet? Ikke noe mer enn at jeg kjente veldig mange av de som var der. Altså Nokas, som var dødsranet da. Så det var jo det miljøet jeg jobbet mot, ikke sant? Så jeg kjente jo veldig godt til det persongalleriet, og det var jo over der i Stavanger like etterpå. Var jo med å hjelpe til, og var jo med å pågripe Kjell Alrik Schumann. Mm. Tok jo han på Majorstua her, så jeg var jo litt med på der også, men var ikke direkte i etterforskningen, det var jeg ikke. Mm. Hva var det du synes var mest overraskende i Noka-saken? Nei, det mest overraskende er vel at de kunne feilbedømme en rute. Ja. På til de grader. Ruta skulle jo være kjeks, men det var jo ikke kjeks i det hele tatt. Det var klart at hvis den ruta hadde vært kjeks, så hadde de vært ute og inn og ut, og vært rike og hatt steinmye penger. Så at de kunne så til de grader feilbedømme den, det var litt sånn spesielt med tanke på den grunnige researchen de pleier, eller liksom Tosca pleier å gjøre da. Mm. Han ble jo geniforklart, vet du, for han hadde noen gode saker tidligere også. Da fikk han jo på en måte mesterhjernetittelen, og da det han sa ble på en måte god fisk da. Det var vel det som var problemet der borte. For jeg tror du burde ha sett nærmere på denne ruta der. Mm. Var du involvert i den her bankbokssaken som Tosca også? Jeg har ikke så lyst til å snakke om den, men vi må vel det. Jeg hadde kilden der også. Vi må ikke, ja. Jo da, jeg hadde hovedkilden der. Jeg hadde informant. For å ta den saken der, så hadde vi, det var en vekter. Som var informant, som hadde blitt rekruttert inn i Stall Tosca vel. Og jeg fikk kontakt med han via noen etterforskere i Oslo politi da, for å håndtere han, og så kommer det med første informasjonen i høsten før dette bankbokssaken, det var i 2000 vel, at nå skulle de ta medisinaldepoet på Kalbakken. Så da dro vi dit, og så da regnet så jævlig, husker jeg, så la vi oss rundt medisinaldepoet og kikket, og så stille og rolig, og ikke noe skjedde. Så kommer plutselig en Securitas-bil kjører rundt, og så ser vi tre skygger på taket, og så er det liksom, da vet vi at nå er det i gang. Så lagde vi et skuespill på radioen, slik at politiet kom i oss opp på taket, og så pågrep de da, på fersk gjerning. Da var ikke Tosca der, for da var han i en bil rundt, han ble ikke tatt. Men fortsettelsen av den saken var bankbokssaken på Bryn. Hvor vi da skulle ta den, og den du jobbet med lenge. Det er klart at det her visste jo jeg da, gjennom kilden, ikke sant? Så vi visste jo egentlig alt, men visste ikke helt sikkert om det var denne eller neste helg. Og så har vi gjort en avtale med Securitas gjennom sikkerhetssjefen, og at vi må varsles da. Så dette var jo før høstferien i 2001. Det var to av oss i politiet som lå med mobilen klar døgnet rundt og ventet på at nå er vi klare. Da vet vi at det er god tid. Du skal borre deg gjennom vegger og tak, og så vi tenkte at da har vi god tid, og så skal vi ta den på fersken da, som sist. Og så går alarmen der, og så begynner, og så er det vel en jernbanegata 1, og så er det en vekter som da har fått ansvar for dette her, eller fått høre hva han skal gjøre for noe. At han skal varsle hvis det er en spesiell adresse, og så spør han, hvor er jernbanegata 1?
Og den vel nede på Oslo Øst, den. Ok, greit. Tror du ikke noe mer? Det var jo oppe på Bryn. Ikke sant? Mm. De har jo, der, vi ble ikke varslet. De holdt på 3 døgn, de, å borre. Borre seg gjennom vegger og tak, og tok det som var bankbokser. Og det var jo en fadese, ikke sant? Ja, klart, jeg leste også at Securitas hadde vært innom der og lagt inn en lapp med at de må rydde opp alt det rotet. Og Securitas var der og trodde det var bygningsarbeidere. Det så helt jævlig ut der. Så bare gikk de igjen. Og du vet at det bare da... Det er en erfaring da, er at skal man kjøre operasjoner, så må du ha kontroll på alt. Du kan ikke ha eksterne aktører som skal varsle deg en sånt, men det går ikke. Så det lærte vi der, men det var jo learning the hard way. Så, og det er klart, der fikk Tosca sin titel mesterhjern. For der ble jo han pågrepet til slutt, da. Og da ble det jo masse styr rundt den saken der. Og det er klart, når du da har den saken, og pluss brenning av kilde, eller i Munch-saken, og så var du litt lei å stå i retten, og så følte du at kanskje ikke den gjengen fikk den prioritet de skulle, så tenkte jeg at da var det godt å få en pause, da. Derfor så tok jeg den pausen. Det var ikke så lenge, det er altså 2003, så var det jo i oktober, så var det jo på Postens brevsenter også, rett bak her, og skjøyt mot politi. Det var jo, og det var liksom 5 måneder før Nokas, og selv da så ble det ikke gjort tatt tak i det miljøet på en ordentlig måte. Så det er klart at da var jeg ganske frustrert. Jeg var pist, var lei, var frustrert og forbanna, for å si det sånn. Det var vel, det var sånn, en ting er å blåse kilde i retten, en ting er alt det som har vært før det også. Så det var liksom prikken over i'en da. Da tenkte jeg at nok er nok. Mm. Og da var det en sivilist etter det. Savner du det? Jeg savner jo den tida, men den tida er over for alle. Ja. Så klart at dette gjelder jo journalistikk, eller om det er politi. Altså du, journalister i dag er jo noe helt annet enn journalister for 20 år tilbake. Mm. Vi jobbet 24-7. Mm. Arbeidstidsbestemmelser, møkk. Dette var en livsstil, det var ikke en jobb. Det var prestisje å ha disse jobbene. Døgnet rundt på mobiltelefonen, rykket ut, jobba, akkurat samme som journalister gjorde. Da jeg kom til TV 2 fra politiet, så følte jeg at det var mye av det samme. Mm. Og så kommer den der nye tiden og tar deg. Som er arbeidstidsbestemmelser og turnuser og reguleringer. Alt skjer på appen og datagreier. Alt sånt, og du skal dra kort inn og ut, og det er ikke måte på. Det, og da, så får du, da får du den som vokser opp nå da, i det her, er jo da en ny generasjon. Mm. Og den generasjonen som du faktisk er en del av, hvis du ser på hvis du ser på desken, eller du ser på en nettdesk, for eksempel på TV2 eller VG eller andre nyhetsbyråer, da, så sitter jo journalistene og ser om de kan finne nyheter. Mm. Sånn. Mens jeg er jo vant til å gå ut for å finne nyheter. I verden. I verden. Så det er som det er helt, og vi var jo ute hele tiden. Mm. Så det er som en helt ny generasjon basert på en digitale utvikling. Men er det en link til politiet også? Føler du at politiet også er sånn, ikke så operative, men mer sånn på computeren? Det sitter mange flere tjenestepersonell inne og på computer i dag, ja. Det er ikke noen tvil om at det er mye færre operative tjenestemenn. Og det er jo en naturlig utvikling også, for at mye av kriminaliteten styres jo på det digitale. Ja, ja. Ja, altså er du gatkriminell i dag, så er du ergo en taper. Ja. Hvis jeg skulle ha tjent penger på noe, så ville jeg ha sittet på en PC. Ellers så er jo alt narkotikabasert. Ja, ja. Vinning er jo borte. Altså, store vinningssaker er jo nesten borte vekk, for det er jo nesten... Altså, en ting er sikring. Det er jo kameraer overalt. Ja. Kommer det nesten ikke unna på noe som helst. Og stjele en bil er jo nesten umulig i forhold til før. Ikke sant? Mens... Sånn at så vinningssakene er, og de store vinningssakene er liksom stup da. Det er jo narkotika som er fellesnevner for alt, egentlig. Men si nå at, jeg bestemmer meg for at jeg skal bli yrkeskriminell i dag. Hvor burde jeg begynne enn da? Ja, du er ikke så god på data, sa du. Nei, jeg er jævlig god på data. Da bør du holde deg unna. Du bør drive med podden din. Åh, så kjedelig. Ellers så... Jeg var sikker på at det skulle komme noen bra tips. Nei, da må du ha gode nettverk. Ja. Jeg tror ikke du har det. Nei, jeg har ikke det. Nei, du holder deg til podden. Jeg tror det er det sikreste det, altså. Ja, tror du ikke det? Jo da. Er det sånn at hvis det kriminelle øker,
digitalt så må jo politiet også øke det kriminelle motarbeidet digitalt. Ja. Ja. Det sånn at politiet da kan liksom rekruttere folk som helt rå på datakriminalitet, og så bare få de over til politiet, og så vil de liksom være kjempeflinke til å slåss andre veien? Så når jeg jobbet i Oslo politi, så hadde vi POT, altså politiets overvåkningstjeneste, og rett over oss, det var jo bare politifolk. Nesten bare politifolk. I dag så heter det PST, politiet, altså, og det jo på Nydalen her. Der tror jeg ganske stor andel sivile, ja. Som har spisskompetanse innenfor ulike ting, blant annet med det digitale eller data og sånne ting. Ja, ja. Det på nett da. Har du gått 3 år på skolen for å bli politi, så har du nok andre kunnskaper enn at du har spisskompetanse på disse tingene her. Mm. Alt sånt, det går jo digitalt. Alt er digitalt. Du skal være på et visst nivå. Ja, ja. Det ikke noe for meg. Jeg tror ikke jeg kan bli hverken politi eller kjeltring. Nei, det er... Men hvordan ble du politi? Jeg regner med at ikke du ble rekruttert fra dataskole. Nei, det var dårlig med data den tiden. EDB, mener du? Ja, EDB, ja. Jeg har gått på EDB. Ja, ja. Ja. Nei, ja, vi var langt tilbake nå, altså. Jeg var russ i 4. Og så gikk jeg befalsskole, og så var jeg 1 år plikttjeneste, og så søkte jeg 3 ting. Det som jeg tenkte at der hadde jeg noe å gjøre, det var idrettshøyskolen. Så søkte jeg også bare en jobb i videre i militæret, som jeg fikk. Instruktør på et befalskurs, og så søkte jeg politiet. Og så viste det seg at da kom jeg inn på politiet, og da lot militæret slippe meg, så da begynte jeg på politiskolen, heter den tida. Og det var en 2 års utdannelse, fra 1986-1988. Så var jeg ferdig i 88, så var det 1 års plikttjeneste. Og utdannelsen da var jo betalt. Du bodde jo gratis i Parkveien 4 og skole på Majorstua. Så, og det var en veldig sånn enkel skole basert på at du skulle bli en polititjenestemann da. Det var det, alt var lagt opp rundt det. Altså til og med engelsken du hadde var jo politiengelsk. Sånn at det var ikke noe sånn sosionomfag eller akademiske fag overhovedet. Vi hadde det mest sosionomfaget her var jo psykologi. Ja. Til og med det var ganske sånn snekret opp mot politirollen da. Så jeg gikk den skolen der, og ferdig i 88. Og så ble jeg sendt til Stjørdal, lensmannskontor, var der 1 år. Begynte i Oslo i 89. Da begynte jeg rett opp i gata her, på Grønlandsleiret. På 4. divisjon på Grønland. På divisjonen der. Kjørte rundt og ja, tok oppdrag noen måneder, og så synes ikke det var så gøy. For jeg er vant til å liksom gjøre ting selv, da. Mm. Når du kommer fra som lensmannsbetjent, for eksempel, så har du ingen operasjonssentral som styrer deg hit og dit og hit og dit. Du måtte gjøre selv, ting selv. Vant til å ta initiativ og gjøre ting, så... Og så var det da plutselig at de skulle ha noen folk ned på sentralstasjonen. For det var sånn politipost der, da. Så ingen som rakk opp hånda. Alle liksom tok hendene ned sånn, og så ned bakken. Alle var livredde, da, for å bli beordret, ikke sant? For det var sånn drittjeneste. Så satt en aspirant ved siden av meg som hadde vært der, så spurte jeg, hvordan er det der da? Ja, det er kjempekult, det var det. Ja. Og da begynte jeg ned på der, i sommeren 1989. Og det er stortrivdes jeg, vet du. Da var jeg tilbake til å kunne gjøre ting. Da var det jo en sånn uroversjon light da. Det var egentlig å holde Oslo S ryddig da, mest mulig ryddig for det som var av kriminalitet, for det kokte jo der nede. For det er gamle plata. Det var til og med før det. Ja. Så da hadde du jo Oslo S-gjenger, du hadde, alt gikk jo gjennom det, det var varmestue for alle, og det var narkomane som var der, psykiatri, rus, det var alt da, som samles der nede. Ja. Og der skulle vi på en måte holde dette her litt sånn, hadde kontroll på det da. Og det var jo, og veldig mye jobben var jo i sivilt. Så det var jo oppe i heroin og narkotika, og det var folk som var clean gærne, og det var fikk virkelig testet det da. Ja. Men det var en kjempefin måte å lære seg å kommunisere med kriminelle. Jeg satt jo aldri inn i en bil. Jeg sto jo ansikt til ansikt med dem, konstant og kommuniserte, ikke sant? Ja, ja. Og det var en veldig god læring da, for videre, det å kunne snakke med folk, og det å kunne skape tillit, og ikke minst det som kom senere, det å få informanter da. Mm.
Så det var nok den beste informantskolen jeg kunne få, var å jobbe 2,5 år ned på Oslo S. Da kunne jeg på en måte, jeg visste hvilke knapper jeg skulle trykke på for å liksom, ja, snakke på ditt nivå da. Mm. Det å, at du skulle få litt sånn tillit, og ja, du er kul, og her er telefonnummeret mitt, og så, ja, vi kan prates, og så er vi, starter vi der, og så blir det jo en sånn informant, politiinformant. Etter hvert, hvis en har noen saker da. Og da jobbet jeg vel der til 92, og så var jeg på hospitering på krimmen, og så var det tilbake litt orden, så begynte jeg på spaninga i 93. Mm. Og da hadde jeg fått virkelig nytte av den der i de året på sentralstasjonen. Og da var det, og da var jeg rett inn i det Tveita-miljø-prosjektet. Ja, for du begynte der? Ja. Ja, og det var jo kanskje noe av det hardeste ja, som ble i Norge. Ja, så det kan si at i forhold til miljøer som var av en viss grad profesjonalisert, så er vel det i hvert fall det råeste vinningsmiljøet vi har noen gang hatt. Ja. For det var jo primært sett et vinningsmiljø. At de drev jo med sjokkbrekk og gjerning av raske biler og sprenging av minibanker og sånne ting når jeg begynte der da. Så gikk det jo da mer og mer over på ran, bankran, og så verditransporter, og så telesentraler. Det var jo mest hardkokte, ja, i hvert fall vinningsmiljøet, og det var jo basert mest norske da, kriminelle som var der. Hvordan er det dere jobbet liksom konkret mot å holde koken med deg? For det her også forandret seg jo hele tiden. Hva de gjorde, og hva som var liksom metodene og sånn over de ja, årene. Vi hang etter hele tiden. Ja. Ja, vi hang etter hele tiden, for det er altså, de hadde raskere biler enn oss. De hadde jo ikke noen arbeidstidsbestemmelser. De skulle kunne bruke lang tid på planlegging. De holdt kjeft. Det var et miljø som ikke pratet. Som var ganske steinhardt i forhold til det der med å ikke gi informasjon ut. De var veldig sparsomme med informasjon til hverandre. Hvis ikke du var med på noe, så fikk du heller ikke vite noe særlig. Mm. Så det var på en måte en langvarig og en lang vei da, for å få de små brikkene. Så det jeg følte jeg gjorde i de årene her, var å ha et svært puslespill, hvor du legger de store brikkene, og så blir det mindre og mindre brikker etter hvert, og så kan du begynne å se sammenhenger. Men så mangler du alltid en brikke, eller du fikk den brikken for sent, og så visste du ofte, ja, ok, det var det laget som har vært der, men hvordan skal vi bevise det? Mm. Det var liksom problematisk, at det var så vanskelig å bevise det, for det var ingen som ville tilstå uansett. Så det vi kom med etter hvert, det var jo kommunikasjonskontroll. Vi begynte å lytte på mobiltelefonene deres, og da det var jo sjokk for de da. Gjennom det der, mellom Catch. Det var, hvis vi hørte om Catch, det var jo et sånt prosjekt. Og da begynte jo de med sine tiltak mot det igjen, ikke sant? Så det var jo sånn katt og mus hele tiden. Og så var det jo Noka som på en måte stoppet det da. Da var det nok, liksom. Da sa politiet nok. Så det måtte et politiliv til for at dette miljøet fikk den fikk den behandling det fortjente egentlig. Det ble stoppet for lenge siden. Hva følte du var den mest liksom, sjokkerende tingen som skjedde i den perioden? Mest sjokkert for meg var at ikke det ble tatt tak i fra egne rekker. At ikke det, noen i ledelsen sa det at nå må vi ta det. Og spesielt etter at de skjøt mot politiet borte i gata her i Postens brevsenter, så ble jeg litt sånn, er det mulig? Selv ikke det er nok. Og så går det et halvt år, og så smeller det i Stavanger, og da, det burde ikke skjedd. Så det er litt sånn, hva er det som tar deg til slutt? Og som tjenestemann da, som har vært mange år ute på gatene, og herjet der, og liksom prøvd å gjøre en jobb og sånne ting, så er det er ikke gata som tar det. Det er litt sånn, det interne systemet som etter hvert gjør at du har stanget hodet i det systemet så lenge at du er bare ferdig. Og det var det jeg følte da. Og det var det når jeg sto i retten og måtte blåse en kilde, også basert på en dårlig etterforskning og dårlig prioritering, så tenkte jeg at nå er det nok, altså. Mm. For det du snakker om der, det er det Munch-ranet, ikke sant? Ja. Hva var det som var den saken? Vil du fortelle kort om det? Nei, de ranet jo Munch. Var det en som mistet en revolver eller noe, var det det? De ranet Munch. Tok de vampyr og, nei, hadde Madonna og Skrik. Ja. Og det tok jo 2 timer, så ringte jo han Petter da, meg og fortalte hvem som hadde gjort det. Og da trodde jeg at nå er vi i gang. Nå setter vi på alle kluter, men det ble ikke gjort, for det var jo ikke kapasitet, for alle var jo på Nokas. Mm.
du kan si at generelt sett så ble Munch-saken nedprioritert da. Og da fikk ikke den etterforskningen som han hadde fortjent heller, og så ble den hengende etter, og så ble det dårlig bevis i retten egentlig, så måtte jeg da skrive rapport, og så er det jo en informant som måtte blåse ut da. Men så det er jo det er vel kortversjonen av det. Men jeg synes jo så Tosca han gjorde jo dette her. Altså han sto jo bak Nokas. Så er det vel han har ikke sagt det selv, han har ikke tilstått det, men ja, han hadde en finger med i spillet i Munch også. Motivasjonen hans, grunnen til at han gjorde det, det var jo at politiet fikk en ball til han skulle jobbe med, som var større enn Nokas. De måtte sleppe Nokas litt for å frigjøre ressurser hit. Det ble jo ikke gjort. Nokas toget gikk på skinner, og det gikk jo veldig bra. Fordi at der var det jo full fres, 100%. Altså, man spanet jo en overlevelse av et bilde. Så bildene ble jo overlevert fra en buss opp på Skedsmokorset. De hadde én spaningsbil på den operasjonen. Det sier alt om den prioriteten som den saken fikk. Mm. Så det gikk jo utover saken, selvfølgelig. Så det er som jeg sier, at det til slutt så er det ofte, når du da er i sånne saker over tid, så blir det jo ganske, det er systemet du, på en måte, som tar deg. Ja, ja. Ikke det som skjer her ute i gatene. Nei. Det blir i så fall, ja, du blir lei etter hvert. Selvfølgelig, når du holdt på med at det 10, 12, 13 år, så blir du kanskje litt mett av det, men det er jo ofte det interne systemet som er tyngre, da, å forholde seg til. Hvordan synes du overgangen var når du begynte etterpå å skrive bøker og jobbe med TV2 og sånn? Ja, du vet, det var en veldig liten overgang. Ja. Egentlig, fordi at det er jo det samme du gjør, i stor grad. Du er ute og driver med kilder, og, men i stedet for å arrestere, så lager du saker på TV, eller skriver da. Krimjournalistikk. Så det var gjenkjennelig med en gang. Ja, ja. Så det var veldig gøy, egentlig. Men du følte ikke at du slåss mot det systemet også? Jo, det kom etter hvert. Ja, du gjorde det. Ja, er du en sånn fyr som slåss litt mot systemet, uansett hva systemet er? Nei. Nei, jeg er ikke det, altså. Jeg har tenkt på det selv, men jeg har en sånn, jeg har en CV, da. Med masse sånn, jobber der. Og så har jeg attester for alle. Det er ikke ett sted hvor jeg ikke har en god CV. Ja. Så jeg vil ikke se det, men klart, det som skjedde i TV2 da, for eksempel, det var jo, jeg kom fra politiet, hvor det da, de hadde begynt å strukturere og stramme inn på ting, og litt dårlige budsjetter og sånne ting. Og så kom jeg til TV2, og så var det som om jeg skudde tida 5 år tilbake i politiet, hvor det var Happy Times. Vi snakket om 2006, og det var som sagt 24/7, ut og jobb, vi jobber til sakene ferdig, 21-nyhetene, stå og se på head, klappa, det var en god sak, ikke sant? Ut og jobbe, sånn var det jo, sånn som vi holdt på i politiet. Og sånn var det jo med, når det var journalistikken, som var liksom prioritet. Journalistikk, ikke økonomi. Ja. Så kommer du da en økonomi da, sjef, eller en som blir direktør i TV2, som er økonom. Da begynner alt dette her. Forsvinner noen leiebiler, forsvinner goder, det koster penger, kutte, strukturere, turnuser, en begynner på en sak, neste mann som kommer på må overta saken, gå videre, ikke sant? Du begynner å kappe i goder, og det er det som skjer i jobber generelt sett nå, for alt dreier seg jo om økonomi. Mm. Og så kan jeg se på, hva slags kvalitet da? Hva er det du serverer for noe? Jeg må si det at jeg ser på ulike nettsider og TV og VB'er og ting som går på TV, så jeg bare tenker, fy faen, dette hadde ikke gått på TV engang, når vi holdt på. Mm. Hva det her er for noe. Men det er mye sånn der, kjapp, alt er så fort. Du ser det hvis du går på dagblad.no nå. Ja, det er helt forferdelig. Så går en rullerende sånn der, CNN. Akkurat nå, så er det noen på X on the Beach, som har vært fulle på TV og sagt noen greier. Ja, du vet. Og det er jo egentlig ikke nyheter i det hele tatt, og det er akkurat som om det er fucking, det er krig i Sverige da, det er så mye oppmerksomhet det får, og så er det bare sånn, det er en eller annen fyr du aldri har sett før engang, ja. Som har vært på TV og vært full liksom. Ja, og det har jo med klikk, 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 ja, og så ja. Er det den som får klikk, får reklampenger og tjener penger. Ja.
Og har du dybde, så, så koster det penger. Ja. Og det tar lang tid. Så at, jeg synes det er en veldig uheldig utvikling i mediebransjen, da, at det har blitt sånn. Men jeg fikk på en måte den gode tida da. I de første to årene i TV 2 var god tid. Hvor det var lite av det der, men så kommer det da han som blir ny sjef etter Vale Broch. Vale Broch var journalist, så kommer inn økonomi, økonom, og så får vi det her. Og det, det går utover motivasjon, det går utover ja, det du kan rammene, hva du kan gjøre. Og det blir, går utover egentlig hva du får for, ut av, i kvalitet. Mm. Og det ser du jo i dag. Jeg synes det er så mye møkk og dårlig journalistikk og dessverre, men Dagblad det ser jeg ikke på, jeg åpner, nei, jeg åpner ikke den nettsiden engang, for nei, det er bare tull ja. Var det ikke, var det kraftkommentar eller? Nei, det er nei, det helt er, innenfor og det er trist å se det der erverdig gamle Dagblad hva det har blitt for noe, men sånn, sånn er utviklingen blitt ja. Så, altså det er jo noe med 9 av 10 saker er noe som hadde kanskje vært i Se og Hør ja. For 20 år siden. Ja. Men det er jo samme redaksjon, Dagbladet og Se og Hør. Ja, nei, det er, ja, det er mer enn hva jeg har noe å greie på. Men vet du hva? Det er, som en gammel VG-mann der, jeg må si at jeg må skryte litt av VG. Og den har jeg, hvis jeg skal vite noe, se noe, og det er noe med en viss integritet, så synes jeg VG faktisk har holdt den godt og like. VG.no er min favoritt nettside for å være det som foregår i Norge i dag. Det skal du ha. Denne episoden faktisk sponset av VG. VG. Ok, la oss kjapp, jeg må spørre om en kjapp til. Ja. Jeg har hørt fra en liten spurv at du har vært med på Hotel Cæsar, er det sant? Ja, jeg var skuespiller der, ja. I et par episoder. Ja, var det spilt for noe? En sesong, kjeltring. Ja, det er kjempegøy. Hvordan endte du opp med det? Ja, det var, vi var på forspill på, nei, narspill var det, på et, ja, en bursdagsfest på Aker Brygge med noen folk som var innenfor Cæsar huset der. Så spurte om jeg ville, hvis jeg ville, fikk spørsmål om en rolle, ville du ta det? Så jeg, ja, sa jeg. Det jeg ikke visste var at en uke etterpå så fikk jeg den rolle. Ja, selvfølgelig. Så da hadde jeg sagt ja da, så da ble det en sånn kjeltringrolle da. Det var gøy. Ja, det var moro. Ja, det var gøy. Ah, det høres ut som en sånn der drømmescenario, og liksom endelig kunne bare få leve ut den der motparten litt grann der da. Ja da. Kunne du tenkt deg å ha gjort mer fiksjon? Ja, det var skuespillere, det har vært gøy. Så det er klart at alt som har vært innenfor kjeltring eller politi eller røver da, ja, ja. Det skulle jeg ha greid ganske greit. Hva hadde vært drømmerollen din? Nei, spilt meg selv. Ja. Som i en sånn ransfilm eller 90-tallsfilm, det hadde vært kult. Da blir det jo politi, da. Ja. Eller motparten, egentlig, for det er ikke så stor forskjell, egentlig. Nei, det er vel bare hvem som betaler lønninger, eller ikke det? Ja, du kan si at det er vel loven som skiller oss, og så er vi, i hvert fall den tidens politi og røver, var vel litt mer, ja, litt mer likhetsstrekk enn for eksempel i dag, da. Ja, ja. Husk på at når vi ble rekruttert inn i politiet, så var det jo ja, at du var stor, eller forholdsvis stor, robust. Det var et krav at du måtte ha artium, altså dagens, det heter ikke videregående lenger, men et eller annet. Du måtte ha, som mann, måtte du ha militærtjeneste, og var det over 18, 19 eller 20 eller sånt noe. Og da var det jo, jeg var som proto da. Videregående, befalsskole, plikttjeneste, politi. Det var sånn. Sånn var jo nesten hele gjengen. Ja, ja. Og når jeg kom dit, jeg er 1,88-89, så jeg var ikke stor i det helt tatt. Det var så bra. Det var mye svære folk. Og damene på den tida, det var kanskje 15-20% var kanskje damer. De også var røslig. Ja. Det var helt annet enn det du ser i dag. Når jeg ser ut noen ganger og ser liksom en politipatrulje med ja, to berter på 1,60, så tenker jeg, i all verden skal de greie å håndtere en sint fyr, liksom. Du skyter den. Ja, det er, ja, kanskje det. Men det er en annen tid, altså. Ja, ja. Det er klart at det har blitt en høyskole. Når du da må ha 5 eller 5,1 i snitt for å komme inn da, ja. På høyskolen, så betyr jo at du får et helt annet segment av persongalleri enn det som var i gamle dager, som var mer basert på egner du deg som polititjenestemann eller kvinne? Det var i større grad det, sånn, og
Og der var den fysikken var, litt, var, var ganske viktig. Mm. Så det, det jo, det klart at da, og da får du selvfølgelig litt andre typer mennesker som kanskje har vært ute en vinternatt før, og som fort kunne havna på den andre siden dersom de hadde blitt tatt. Mm. Men ble jævlig gode folk på Uropatruljen. Mm. Ikke sant? Sånn at det var en annen tid før akademiens inntog. Og da var det, ok, hva er rollen din? Jo, du skulle være politi. Mm. Da var det liksom hele skolen lagt opp for det. Det passer jo meg veldig godt da. Føler du føler at det var bedre før? Alt var bedre før? Ja. Nei, jeg vet ikke det. Hvis vi snakker om, tenker på det som er med politi å gjøre, ja, ja. Så tror jeg nok at nei, det måtte, måtte en forandring til. Ja. Ja, det ble... Må følge med i tiden. Sånn at... jeg husker jo at vi var på noen sånne noen reiser og turer og sånt, studieturer, blant annet til England. Og så var jeg på noen reiser også til i Kanada og USA, og vi holdt noen foredrag og sånn, og da skjønte jeg gjennom de samtalen jeg hadde med de kollegene der at ok, sånn blir det her om 10 år. Mm. Ikke sant? Så man så liksom at hvordan utviklingen gikk da. Blant annet det der med de gode gamle Uropatruljene som levde litt frittstående og gjorde nesten hva de ville for noe, det var slutt når de liksom snakket med noen tyske kolleger. For der var det strukturert, og det var mye mer sånn, men de hadde hatt det tidligere, sånn som vi hadde det. Det var jo bare tidsspørsmål før alt kom. Og det så jo det TV 2 også, den utviklingen som kom der, fra jeg begynte til sluttet, så var det jo det samme. Mm. Det er strukturering, HMS, det er arbeidstidsbestemmelser, det er hva du kan si og hva du kan mene og ikke mene, altså alt som du ikke kan gjøre lenger, og hvor mye regulert det er da. Det er jo det som på en måte har skjedd de siste 15 årene. Mm. Ok, vi må smelle i gang med vårt første faste segment. Det her er, fortell om en gang du holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø, man. Er det isoboden? Jeg er isoboden. Fysisk holdt på å dø? Eller bare holdt på å dø sånn... Det er veldig oppe for tolkning. Vi får se. Og noen kjører en 7-8 historie på rappen. Nei, altså, jeg har vel aldri vært i dødens dal. Altså, jeg har jo vært noen guttunge satt på møne på et svær love og hadde falt henne der, så hadde det vært, men det gjorde jeg ikke. En annen gang så var det... Vi var ute og pågripe en fyr som... Så fikk jeg tak i huet hans i døra, og så begynte han kjørte, han begynte å rygge og kjøre, og så kom kollegaen min, og jeg holdt på å skvise mellom to biler, men kollegaen min greide å ratte unna, så jeg ikke ble skvist. Der kunne jeg kanskje ha dødd. Ja, ja. En som ble litt gæren og dro frem en kniv en gang, men han stoppet, han hadde en lang, lang kniv, sånn der, og skulle liksom stikke, men så fikk vi roa ned. Der kunne det gått gærent. Der man holder på å dø, tror jeg generelt sett, det er vel i ulike situasjoner i trafikken, kanskje. Mm. Tror jeg de fleste har en eller annen form for erfaring at, oi, her kunne det gått gærent. Mm. Så jeg tror at uten at jeg har noen klare historier der, så er det vel, det er vel der jeg faller, da. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har holdt på å dø i trafikken, men det er mange flere ganger oftere enn jeg har holdt på å bli knivstikket. Ja. Jeg har holdt på å krasje i går, jeg. Jeg punkterte på vei fra Göteborg i går. Mm. Kunne dæve, men jeg har sikkert kunnet dæve hvertfall 10 ganger i trafikken som jeg kan komme på nå, som er sånn helt krasjet i Grand Canyon en gang. Mm. Jeg har totalvrak av Mercedes min i sommer, så ja, der er du nok inne på noe i trafikken, ja, er trafikken farlig, helt, ja. Og klart, sånn som vi kjørte også da, vi var jo over 200 i hver uke i hvert fall. Mm. I ulike sammenhenger, ja, hvertfall hver uke vi hadde over 200 på speedmetret. Men er det sant at hvis den dere jakter på kjører for fort, så må dere slutte å følge etter dem? Nei, det var en risikovurdering hele tiden. Oh, ja. Sånn at det er klart at hvis de går over stokk og stein, så får de beskjed om å slutte. Ja. Ja, det var jo veldig sånn før også, at var det ikke kontroll på det? Det er du aldri på en biljakt, uansett. Mm. Så ble det fort stopp, altså. Det gjorde det. Så det var ekstremt viktig, da. For den som var pikett, den som sitter og holder instrumentet og melder til at han har rolig stemme, og ja. Ja, vi kjører bak det 180 km/t, vi har full kontroll,
Sånn. Ja. Hvis det ble skriking her, ja. Så ble det stopp med en gang. Ja. Da bannet alle. Ja. For da var det sånn, da var det som var gøy, og ble slutt. Ja, ja. Da, og så måtte roe ned, så må prøve å finne igjen. Men der var det vel, hvis vi liksom tar det tilbake til den politi- og røverboka, han Petterov var vel sånn getaway driver type figur, var det ikke det? Ja, de kunne kjøre bil. Ja, ja. Så det var jo veldig... Så man jakter jo på noen som på en måte er liksom topptrent innenfor det samme. På det segmentet der så hadde vi ikke sjans. Ja. Jeg husker vi hadde en Opel Vectra, en vanlig bil. Tjenestebil da, med blålys, og så lå vi bak en 5-serie, hvis vi ikke var der for noe. Men jeg kunne med blotte øye si at den kjører ifra oss. Ja. Vi kunne se det. Den hadde vel, og så hørte jeg noen av motparten som hadde vært i den bilen, hadde vært rundt 300. Ja, fy faen. Da, du har ikke sjans. Du har ingen sjans i havet uansett. Hva det forteste du har kjørt? Nei, det vet jeg ikke, men som sagt, over 200 var jo stadig vekk da. Det var det bilen gikk. Da blir veien ganske smal. Ja, det skal jeg love deg. Ja. Jeg har kjørt i 200 en gang på i en Toyota Yaris. Yaris, ja. På autobahn. Autobahn, ja. Og der er det lov også. Der er det sånn at du må liksom ginge for å få den der akkurat... Ja. Jeg dritter det. La meg ta et spørsmål til før vi går til vårt andre faste segment. Ja. Det er... det her er ikke sikkert du har lyst til å snakke om, men det har jeg lyst til å snakke om. Du har skrevet en bok som heter Operasjon Phoenix, ja. Hvor du beskriver et ran, ja. Og så skjer det ranet senere. Hvordan er det? Du må ikke gå i detalj rundt liksom, hva som faktisk skjedde og sånn da. Det som skjedde, det er ganske morsomt, for det ranet som vi snakker om, det var på Gardermoen, og det var en valutatransport, flytransport fra Schweiz, skulle tas med masse valuta. Og det var, og man skulle kjøre inn, klippe gjerder, skulle kjøre inn på terminalen, altså, eller der hvor flyene står, og så skulle man rane på, når dette her var på vei fra fly og inn i en pansret bil. Det var jo en plan i ransmiljø, rundt 2000, som jeg visste om. Og så når vi skrev Operasjon Phoenix, 2012 eller 2013 rundt her, så tenkte vi, hva er det som skjer i samfunnet? Og jo, nå er ransmiljøet på vei å slippe løs igjen til NOKAS, nå er det på vei ut. Og hva kan skje da? Jo, nå vil de ta opp gamle planer. Og da beskrev vi den ransplanen i boka. Og så kom jo Metkel Beter Negassi ut noen år senere. Han har tydeligvis ikke lest boka da. Så han tar jo opp den planen han. Ikke sant? Så han har jo bare hentet en gammel plan, han, som vi har beskrevet i boka, sånn at det var det som ble litt rart og morsomt her, da, at jo, identisk som den planen som BTV formentlig skulle ha, det var jo en gammel plan, men den er jo beskrevet. Han blir jo ikke dømt for det, så vidt jeg vet, men uansett så var det en reell plan som var en sånn skuffeplan som miljøet hadde, da, og der var det masse penger. Og det var reelt. Ja, ja. Ja. Det var ikke vi som satte liksom... Nei, for det var det som var spørsmålet mitt. Vi var ikke høna eller egge, altså vi var egge da. Ja, ja. Dere var egge. Ja. For det var hele poenget mitt, hvor får du inspirasjonen fra ja. Hvis at du ender opp der da, men nei. Da er inspirasjonen helt naturlig fra hans miljø i utgangspunktet. Ja. Har du andre sånne planer som du skal lage boka? Det er ikke noe jeg har nå, nei. Nå er det dårlig med bok, nå skal vi ha podcast. Ja, ja, ja. Vil du snakke kjapt om det avhørte podcasten, som er Norges nest kuleste podcast? Ja, vi er jo, altså, vi har jo samarbeidet mye med avhørt, sånn at nå skal vi på en sannsynligvis en turné etter påsken rundt omkring. Vi hadde juleshow nå, like før juli-desember, hvor da var jeg og Schumann da, møtte hverandre for første gang siden pågripelsen i 2004. Hvordan var det? Nei, det var helt greit. Altså, jeg kom inn i salen der, og så backstage der, og så kommer en fyr på siden, og så tok jeg med hånda, takk for sist, sånn. Ja. Takk for sist. Ja, takk for sist. Og så var vi i praten i gang, det. Ja, ja. Ja, helt fint. Så, altså, vi hadde jo en litt sånn, en seans i sofaen der, da, på det juleshowet, så det var all right. Så... hva han gjorde og hva han tenkte, og ikke minst hva jeg gjorde i situasjonen, og litt sånn omstendighetene rundt alt som var i den tiden der, og hvor kritisk ting var, for det var jo sånn, nesten krig. Det var jo veldig spesielt i 2004, etter det ranet der, hvor
ja, det var en spesiell stemning, altså. Sånn generelt sett, og spesielt i politiet. Mm. Det var det. Følte du det var bra for deg å liksom få litt innsikt i hvordan det var for den andre parten også? Ja, det er det jo alltid. Og det har jeg fått igjennom veldig mange år med informantarbeid. Så jeg vet jo ofte igjennom de informantene jeg har hatt, for eksempel Petter da, i politi og røver, så får du jo en veldig innsikt i hvordan tenker disse her folk er. Hvordan lever de, hvordan tenker de, og hvordan er mekanismene? Hvordan arter ting seg? Altså, hva er det som gjør at... Og det er helt viktig, avgjørende for oss å vite, når vi skal gjøre operative rette ting. Hvis vi gjør feil ting, så blir vi jo... Da skjønner de at her er det et eller annet, så vi må gjøre... Hvis vi skal påvirke noe, så må vi gjøre ting riktig, og da må vi vite hvordan er kart og terreng. Mm. Så det å famle blindt, det er hvis du ikke har peiling på hva du holder på med. Altså, du må kjenne de du jobber mot. Mm. Hva er den kriminelle tingen som har skjedd i Norge som du har blitt mest imponert over? Ja, altså, kriminelle ting, altså hvis du skal si, altså hvis du skal se bankboksbrekket, så er det jo en litt av en plan som ble gjennomført, men det var jo bare uflaks at ikke vi tok det. Der det ikke ble tatt, kanskje, som kanskje imponerte feil ord, men det viser litt hvilket nivå de var på. Det var jo 14. august 2000, hvor de kjører inn på Lørenfaret, den gamle telesentralen der, med mørke biler med blålys på taket og politiuniformer, og går inn i telesentralen og raner den og forsvinner igjen. Det sier jo litt om hvilket nivå dette her var på. Imponerende, kanskje ikke riktig ord, men likevel, de får kredd i boka da. Mm. I forhold til gjennomføringsevne og det å hva de tør å gjøre. Det er klart, og det ser du jo senere også, når det kommer til Stavanger, hva de tør å gjøre. Det er jo... Hadde den ruta gått, som de trodde, så hadde det vært århundrets ran i Europa. Mm. Men ruta var det som stoppet de. Hvis du skulle gjøre det perfekte ran, hva hadde du gjort da? Eller det går kanskje ikke nå lenger, da. Men si for 20 år siden, da, hvis du skulle gjort det perfekte ran for 20 år siden. Ja, jeg hadde vel gjort et eller annet av det samme som de gjorde. Ja. Ja. Telesentral... Ja, vi måtte opp på et nivå hvor det var mye penger, og da må du på et telesentralnivå. Måtte du nok tatt en sånn, ellers blir det småpenger i miljøet der. Hvis du raner, du er kanskje 5 ranere, da. Og så står jeg i hvert fall minst kanskje doble bak her, og skal ha provisjoner og penger, og så må ha, altså det der, du må ha ganske store penger for at hver enkelt skal kunne tjene seg rike, da. Mm. Og det var jo det som var meningen i NOKA, altså århundrets ran, det skulle sette standarden. Og det var ruta som var avgjørende. Hva er favorittfilmen din? Heat. Visste det. Jeg skulle sagt det først! Jeg skulle sagt, hvorfor er Heat favorittfilmen din? Er det, for det er jo den typiske sånn der, og det er en av favorittfilmene mine da, men der har du den der veldig sånn, hvor politi og røver, ja. du kunne nesten ha switchet det underveis. Ja, ja. Det var sånn at man kjenner seg igjen da. Ja, ja. Ja. Hvor realistisk er det? Ja, altså, det er nok ganske realistisk, sånn ja. I forhold til, altså, de folka her er kunne jo ha skiftet roller, men loven skiller, og det er litt sånn du må kjenne noen for å ta noen. Og da er det ofte at man har en visse referanser som er like, da. I hvert fall de beste operative politifolka jeg kjenner, da. Fra for eksempel spaning og operativ etterretning og uropatrull og sånn, ja, det har vært folk som på en måte har vært har talenter, da. Operative talenter og kommunikative talenter og er flinke på den måten der, og jeg skal love deg, de har ikke 5 i snitt, altså, på skolen. De er langt, langt unna det. Mm. Så det er, og det er klart at det er jo litt av det samme som motparten har. De ressurskriminelle, for å si det på den måten, de er det samme. Mm. De kan være ressurser innenfor kriminalitet, fordi de også har disse talentene. Ok, så jeg må spørre om en ting til da, før vi går til neste faste segment. Ja. Hva er Norges beste rapper? Jeg vet ikke, skal du spørre meg om rap? Ja, men det er jo så gøy!
Det er jo nesten gøyere å spørre deg. Jeg hører jo ikke på rap. Nei, da ser du. Altså, det er jo Karpe, det hører du på hele tiden. Ja. Men jeg er liksom ikke noen Karpe-fan heller. Nei, det er men det er det du hører konstant. Ja, ja. Og det var det, den rappen som jeg synes var kul, som jeg hørte på, det var Eminem. Ja. Ja. Sånn typisk hvitmanns gammel rap. Ja, ja. Den hørte jeg mye på. Når han holdt på, i sine gamle dager, så var det innmari kul musikk. Så den synes jeg er bra. Ja, ja. Men hva som skjer i rapmiljøet og hiphopper og alt mulig sånt i dag, det har jeg ingen formening om. Fra han slo gjennom til i dag, så er han den mest selgende artisten gjennom alle de årene. Det er ingen som har kommet i nærheten, faktisk. Der ser du. Der ser du. Og fortsatt. Han har fortsatt på liksom topp 10 lister over mest hørte i film. Ja, det er den beste. Du skal ha favoritt. Det er Eminem. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, helt klart. Men jeg er litt mer sånn hard rock, heavy metal, jeg vet, liker litt mer den der tunge gitaren og ru, ru, ru. Ja, like. Alle er forskjellige. Ja, ja. Ok, la oss snurre videre til vårt andre faste segment. Roy blir så glad når jeg plutselig er nærme mikrofonen, og han må skru ned lyden. Det her er, hva er din favoritt-tatuering? Hva er din favoritt-tatuering? Som jeg har? Her er det veldig åpen for tolkning, for noen har jo ikke tatuering. Men de svarer gjerne for det, og da har de sett en tatuering på internett, kanskje. Noen forteller om at de har sett en som har tatuert på seg Ray-Bans. Olli Wermskog fra Kongen Befaler fortalte om at han hadde vært på en sydentur en gang, hvor han var ute på fylla med en brite som hadde endt opp med å tatuere en Superman-logo midt i panna, blant annet. Det er jo lettis. Så det er litt forskjellig. Det er min, da. Se på her, ja. Det var favoritten min, da. En Krav Maga-tatuering? Ja. Du må vise kamera. Ja, jeg skal vise kamera. Kof med meg, heter den. Den er... Den er jo favoritten for det den jeg har. Og den tok jeg når jeg fikk 5 striper på svart. Tenkte at da har jeg holdt på så lenge, at da fortjener den å få pryd. Men jeg sitter og vurderer noe nordrønt nå. Fordi jeg har slekta mi. Jeg er jo vikingslekt. Og bare på morsida. Så jeg er nummer 42 på lista. Se da, jeg tror jeg har en liste her, og litt lenger opp på lista, så finner du jo litt sånne gode gutter da. Men så, jeg er på 42, og her oppe, og ja, Halvdan den milde, skal vi se, Halvdan svarte, Harald Hårfagre, Bjørn Farmand, og litt lenger ned, Olav Haraldsson, han er nummer 11. Se på her, ja. Det er nummer 42 på den lista der. Morslekten er fra Trøndelag. Ja, ja. Så derfor så vurderer jeg en sånn fra den tiden, da. Men så er det at hvis vi begynner å se på mye tatueringer derfra, så har jeg ikke lyst til å ha en tatuering som liksom figurerer på en eller annen høyreekstrem dude. Det er en risiko. Og det er det risiko, altså. Det har jeg sett overalt, at hvis vi finner en kul tatuering fra den tida der, norrønt, så bruker de den. Og det er jo ikke bra. Nei, jo, gjerne så er det jo noen amerikanere fra litt en av de sørstatene som gønner på. Altså, de har ikke noe slekt derfor. Men jeg tenkte her på brystkassa, for det forplikter jo hvis du får en på brystkassa her, Odins horn. Ja. Vet du hvordan den er? Nei. Den er sånn som går rundt da. Odins horn her, og det forplikter, for da må du fortsette å trene. Åja. Oh, jeg husker faren min sa en gang for mange år siden at... Det går et skille her i livet, og det skille går før og etter at man klarer å ta 100 kilo i benk. Ja. Hvem sier av det skille er du? Nå er jeg langt på feil side, for at jeg dro av meg halve muskelen her i benken. Da lå jeg og kjørte 140 kilo. Ja. Og så bare, det dro av halve muskelen. Ja. Men nei, jeg vurderer å ta noe nordrønt, og sagt den Odins horn, da. Den synes jeg kan være greit. Altså, ha et eller annet som har noe med den tiden å gjøre, siden slekta mi er sånn, da. Men jeg synes at skal man kle på seg et eller annet, så bør ha en viss mening, da. Ja. Det synes ikke kidsa nå lenger, for å si det sånn. Nei, det kan være. Det er nye tider. Her er det bare å få smørt på seg som om det var en genser, og så bare ikke ha ingenting å si, så lenge det ser kult ut. Ja. Men klart at når du da blir snart 60 år, da, så... Ja. Noe som jeg blir etter hvert, så det er greit å ha tenkt igjennom litt grann.
Alle er forskjellige. Ja. Ok. Nå skal vi inn på det siste faste segmentet vi har, som er, Roy kaller det for en sånn wish-versjon av lørdagsrådet, som vil si at folk sender inn dilemmaer eller spørsmål. Det er god blanding av, ja. Mesteparten er bare drit. Ja. Men det her er et segment som heter Hjelp meg. Iso. Hjelp meg, bro, jeg trenger hjelp! Og der jeg har sortert det sånn at du har fått tre av de spørsmålene. Og det er tre veldig forskjellige spørsmål. Men det første er liksom retta ikke til deg da, men det blir jo til deg, og så svarer jeg på det samme. Roy kan svare hvis han vil, det er ikke alltid han gidder. Det første spørsmålet er, hvis du kunne levd livet på nytt, hva hadde du gjort annerledes? Annerledes? Det er ikke så mye jeg har gjort annerledes, egentlig. Nei? Nei. Det er vanskelig å si, egentlig, for at jeg har liksom fulgt magegreia mi hele tiden, sånn, den er der. Men det er klart at i forhold til det jeg har holdt på med, og styret med, og i forhold til, den risikoen jeg driver med, i forhold til yrke og alt annet, så er det kanskje jeg skulle vært ungkar. Mm. Jeg vet ikke. Men ja, altså jeg tenker litt på det noen ganger. Altså, ja, ja. Man har jo liksom levd et spesielt liv, og kanskje ikke det er det beste familiære, da. Ja. Det er vel det kanskje som... Men jeg vet ikke om det hadde vært det bedre, det vet jeg ikke. Nei, for jeg føler litt at mitt svar er litt i samme gata, ikke egentlig, men mitt svar er kanskje jeg skulle vært en bra pappa litt tidligere, det er mitt svar. Ja. Jeg kunne godt vært en bra pappa en 5-6 år tidligere. Det hadde vært greit. Ja, det er klart at den jobben som jeg hadde var jo ikke forenlig med det, et familieliv, det kan jeg si med en gang, så der burde jeg burde kanskje ha tenkt meg litt om der da, men... Det er jo ikke noe sånn at man vil ha valgt de bort heller, men det er liksom, det har ikke helt passet sammen, for å si det sånn. Det er det ikke. Og så er det noe med den der, liksom alt det som skjer, det er litt klisjé da, men alt det som skjer er jo er på en måte sånne små trappetrinn da, mot den personen man er nå. Så hadde alt vært annerledes, så hadde jo alt vært annerledes. Ja. Så det hadde jo vært et helt annet liv, så det er vanskelig å se for seg. Veldig vanskelig egentlig. Så som en sånn karrierevalg og liv ellers og sånt, så hadde jeg gjort det samme. Ja, ja. Ja. Hva hadde du gjort, Roy? Gjort mer som deg, tror jeg, når du sier det med magefølelsen og sånn. For jeg tror det er noen mennesker som jeg burde, sånn hvis jeg skal se tilbake nå, som ikke burde ha hengt med like lenge. Stort mer på magefølelsen. Ja, ja. Ja. Og det er nok en sånn en erkjennelse av at jo mer du bruker huet, jo mindre bra blir det ofte. Og hvis du kjenner på magefølelsen og lar den styre litt mer, så tror jeg at det går bedre. Gjør det. Det er et eller annet som sitter der. 100%. Mm. Neste spørsmål er veldig konkret. Det er, jeg er forelsket i kompisen min. Burde jeg si det? Det er jo det eldgamle spørsmålet, som alle har hørt før. Hvis du er forelsket i kompisen din, du kan godt si det, men da er ikke kompisen din lenger. Og da kan det gå begge veier. Hvis jeg skulle bestemme, så hadde jeg sagt ikke ta risikoen. La kompisen din være kompisen din, og så ikke si det. Hva tror du, Jonna? Jonny? Nei, jeg hadde sagt det. Hadde du sagt det? Ja, da får du ta risikoen, si det. Fight for love? Enten så går det ikke bra, eller så går det bra. I stedet for å sitte der og være forelsket og ikke få... Altså, det jo ikke, blir jo ikke noe særlig. Nei, jeg har dratt på det. Ja. Hva sier du, Roy? Jeg slenger meg på den, altså. Ta sjansen. Kjør på! For første gang så er jeg han som ikke er grønn på, liksom. Det er... Ja, det er heftig. Ok, la oss ta det siste spørsmålet. Det er... hvordan kan jeg være snillere mot meg selv? Ved å starte ved å ikke være så hard mot seg selv, først og fremst, altså ikke finne feil hele tiden ved ting du gjør, ikke på en måte fokusere på de negative tingene. Det er et bra sted å starte, tror jeg da. Mm. Ja, det er vanskelig å si, men klart at det er noen morgener du har våknet opp der, og du har drikket litt for mye på en kvelden før, så burde du kanskje gjøre noe med det, et par mindre av det. Hvis du skal være snill mot deg selv, som menneske og fysisk, så
Ja, jeg har kjent på det noen ganger. Ja, ja. Det blir jo veldig konkret da, men ja. Det er jo deilig. Det er jo ja. Litt mindre drekking. Ja, det tror jeg. Dra på trening. Ja. Meditasjon, yoga. Spis litt sunnere. Ikke spis Burger King på vei til Oslo, for eksempel. Ta... gjør positive ting. Ring en venn som ikke du har snakket med på en stund. Gi, send tekst, 3 komplimenter på tekstmelding til 3 venner. Da har du en lang liste med ting du kan gjøre. Ja, men jeg har en liten ekstra. Vær... Altså, nå falt det selvfølgelig ut i det jeg skulle si. Ikke tenk på det. Det var en tanke som bare boff. Nei, men jo, sett deg selv. Altså, husk at du er hovedrollen i ditt eget liv. Ikke på en måte, for jeg har vært sånn verdensmester og liksom skulle sørge for at alle andre har det bra hele tiden. Men så glemme seg selv litt, det litt dumt. Så husk at du er hovedrollen i ditt eget liv. Ta vare på deg selv, sett deg selv først. If you don't love yourself, how are you gonna love someone else? Can I get an amen? Amen. Helt fantastisk. Tusen takk for at du ville være med på podcasten vår. Takk for det. Det var veldig, veldig gøy. Jeg har koset meg masse. Selv om jeg har fått masse sure meldinger fra folk som mugne for at jeg skal ha deg på podcasten, så har jeg hatt det kjempegøy. Takk for alt. Later. For alt. Jeg synes det var kjempegøy. Har du sett den serien på Netflix som heter Money Heist? Nei. Papirhuset på norsk. Og La Casa de Papel. Det handler om at de bryter seg inn i, hva kaller man det? Mynt, holdt jeg på å si myntfabrikken. Det er rett og slett der hvor de lager pengene, hvor ja. Pengepressene står i Spania. Mm. Ja. Så bryter de seg inn der. Og så lar de pengepressene stå og gå, og så holder de noen gisseler, så de holder det her gående da, i mange, mange dager, mens de da printer penger som de da skal stjæle de pengene som blir printet. Ja. Så de tar liksom ikke noen penger som der fra før, de lager nye penger som de stjæler. Utrolig innviklet. Det nesten sånn der, når du tror du skjønner hva som foregår, så det noen andre karakterer som holder på med noe annet i kulissene som du ikke vet helt ennå. Mm. Veldig, veldig bra. Jeg tror kanskje du hadde likt det. Ja.